Hallo og velkommen tilbake til Fallout. Vi er på tur til, vel, jeg tenkte å si byen våres, men det er nå ærlig talt ikke byen våres da. Oi, ups. Jeg trodde det bare var en sånn dør man åpner, men... Ups. Ja, bra, det ut. Stod i veien. Kan det være noen her inne? Oi da. Hei. Jeg skulle virkelig hatt noe mer ammo. Som er det her. Ok, ingenting i kjøleskapet. Deflated kickball. Tingen er at jeg vet ikke helt hva som er kjekt å ta. Altså, pute ville jo sikkert vært greit å ha, men... Jeg tror ikke det er så mye bruk for det. Det var ingenting inni her heller, nei. Oh, en kjole. Ja, skal vi gå ut til folkene våre, kanskje? Jeg ser det våre folk, men... folkene vi nettopp har møtt på og har hjulpet en god del. Har de gått i førveien? Jeg tror de er her borte. Jeg ser dem. Ok, greit, og Vesta, de stopper faktisk ikke å vente på oss. Veldig greit, og Vesta. Det er en sånn rakett-ting der. De går heldigvis ikke så veldig bort, da. Kan til og med plukke en blomst. Hei, hei. Har du ikke sånn av meg? Jeg fant ikke noe ammo, da. Da er vi her igjen. Vacation home. Your idea of heaven, eh, Sturgis? Could be some good salvage in there. Let's get to sanctuary first, though. I think we're close. Den plassen der kan nok kanskje være godt bruken, for det var litt sånn plasser der du kunne fikse opp ting og sånn. Den var utrolig søt. Nesten like søt som dog meat. Ja, vi går vel stopp hit. Vi skal ikke ta brua da, folkens. Har dere tenkt å gå over vattnet? Nei, det er virkelig bra. Det er ingen slemminger her. Nei. Careful here, Mama Murphy. Watch your step on this bridge. Den bro her er så stabil, bare se. Okay, okay. Don't get yourself all riled up. Dog meat. Baby rattle. Ah, ja.
trodde det stod Dogmeat, og så E for Eat. Nå er det heldigvis vi gjør. I should have listened to Mama Murphy all along. Pretty nice place she's found for us. I think we could settle down here. Hvem som har tent opp? Nei, ja, det var vel litt treg, kanskje. Det er noen flere pakkelapper her. Nei. Tror du om det er han kompisen vår som har vært her og tent opp? Take your time. Men altså, dere får ikke lov til å bo i mitt hus, altså. Mama Murphy. You're tied to this place, kid. Your energy. Vel, ja. Jeg bodde her. I used to live here. A long time ago. Ah, but the distant past ain't so distant for you. I saw you leave that icebox. This whole world is like some bad dream you can't wake up from, isn't it? Yep. A site can help you, kid. It always has answers. Just gotta bring me some jet so I can see what it wants to tell you. Jet? What's jet? It's a little inhaler that packs a big kick. They say it makes you move faster, but at my age, it's more of a quick rush. The chems do the site, so it's not always gonna be jet I'm asking for. But that's what's on the menu this time. Maybe. Yeah. Let me think it over. Well, ain't like I'm going anywhere. The site will be here when you need it. Veldig rett. Hvor kompisen vår sammen? Oi. Det var det her. Vi må nesten gå og helse på han. Var det ikke her? Dogmeat, hva det var for ned? Er det noe inni her? Jeg forstår ikke. How you doing, buddy? You've been through a rough time. Hey boy. You know any tricks? Åh, så kan. Jeg vet ikke hva han sa. Jeg trodde det var her jeg bodde, men tydeligvis ikke. Eller? Er det bare at det er så mørkt at jeg ikke kjenner meg igjen? Jo, det er her. Codsword? Kompis, hvor er han? Er det galt? Hey, do you have a moment? I wanted to thank you for helping us out in Concord. If only we'd run into you sooner. What happened to you guys? Long story short, we've been on the move since the attack on Quincy. There used to be more of us. My son, he's gone. Aww. That's awful. No parent should have to lose their child. No. No, they shouldn't. I just keep thinking, maybe I could have done more. Anyway, thanks again. Han er jo trist, da. Det er Mama Murphy. This here don't look like paradise. That's nothing a little elbow grease can't fix. Okay, maybe a lot of grease. Okay, men de har i alle fall fått opp litt lys og sånn. Eller så var det lys her i sjåføra. Det er jo mulig. Hvor har han sjefsfyren vært, da? Det er du! Hei! Ja, jeg fant folk. Nye vann, da.
made a few new friends. Can't have enough of those these days. I realize that I'm no Mr. Gutsy, but if needed, I'd be honored to accompany you throughout the Commonwealth. Just say the word. Yeah. Yes, of course. Lead the way, Mum. Oh yeah, kan ikke dog mitt vara med då? Don't worry there, pup. Your mistress is in good hands. I wonder what Diamond City would be like. If the name has anything to do with it, it must be quite nice. Kjem dog mitt då? Klarer seg greit. Your power armor fusion is... Okay. Men for så vidt, hvorfor ser jeg ikke bare... Jeg kan jo se på kartet. Jeg glemmer litt av det. Jeg tror han her inne. Tror han patrullerer. Hei. Hey. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind, but I've got another favor to ask. Okay. I've had word from a settlement asking for help. There's still hope in their Minutemen out there, somewhere. The only chance to start rebuilding the Minutemen is to show people that they can count on us when they need us. The trouble is, I've got my hands full here. Do you think you could go help out with the settlement? I'd be glad to help. That's fantastic. The Minutemen could use more people like you. By the way, if you want to help out around here at all, talk to Sturgis. I'm sure he'd be glad for all the help he can get. Okay. Så det var å finne han igjen, da. Jeg tror han var borte her. Det var hun, Mamma June. Hallo. Der du. Hei! Sturgis. You willing to do some work? Ja. I'd be glad to help. Just tell me what you need. Well, for starters, we could use some real beds. We've been sleeping on the ground for too long. Just make sure we can sleep with a roof over our heads. Some of these old houses still look solid enough to do the trick. There's a workbench over there you can use. Give me a holler if you need anything. Now, a word or several. Okay. Codsword, I can't get that much away. Where is that workbench? Here. Weapon. Flink du, Mamma Murphy. Where is workbench? Here. Workshop. Ok, vi trenger seng. Vi har egentlig ikke noe... Vi trenger... Stil og plott. Eller? Nei, ok, vi har faktisk. Men må vi plassere dem her, eller kan vi... Det var ikke så mye plass til å plassere ting her, da. Kan man ødelegge ting? Undersøker du toalettet?
Ok, jeg tror vi bare ordner sånne. De trenger vel ikke å gå inn, da. Gjør de det? Vi får kanskje til å... Jeg tenkte å kanskje få til å klemme noen imellom her, men... Hvordan hadde vi snudd dem? Og så... Enter. Aha! Vi trenger en seng til. Må vi gå bort? Nei, vi har faktisk den... Men jeg tror ikke vi har nok klott. Fordi at den krever 6, ja. Ok, den så litt finere ut. Så masse crap inne i huset sånn her, da. Skal vi se, enter var ok. Sånn. Da har vi to senger. Vi har mulighet til å ordne IT, men... Dumt å ha det på kjøkkenet. Får vi plass? Jeg må ha litt rotat her, da. Her inne. Sånn. I'll try to make myself useful. No one wants to see a grown man feeling sorry for himself. Det er bra, Jim. One of these houses would be a good place to set up some beds. Jeg har jo satt opp senger. I'm always glad to see the sun come up one more time. I hope you find your son. Har jeg fortalt deg om sønnen min? Hvis ikke jeg, du er ved, ja. For tingen er at i stedet så kom det opp liksom sånn der hva de trengte her. Men jeg vet ikke helt... her kom det opp. Jeg tror de trenger mer mat og vann. Hvis vi ser på resources. Her har det vært en sånn. Det var ikke helt det jeg tenkte på. En på defense da, det er her. Litt sånn turrets og sånn, ok. Her er det generator. Oi, ja, det er sånn under... Hva ser jeg sånn? Og sånn? Åh, ja! Jeg trenger concrete. Ok. Så jeg tror jeg rett og slett bare må fære og lete etter ressurser. Jeg vet ikke helt. Jeg vet jeg har sett noen sånne concrete-greier, men ikke helt hvor, eventuelt. Jeg vet ikke om vi har vært i alle husene en gang. Jeg vil jo tro at det er noen sånne her... Kan man bruke tin cans til noe? Kanskje? Kaffepott. Capstash. For de har jo... Jeg har satt opp noen senger, så jeg tror
Det er greit. Altså, jeg tror. Det er litt galt. La oss fære litt rundt og så skik. Stuff.